Står den gamle damen og ser på parkeringsplassen. Bilen min! Så skiter på alle biler. Så løper den sånn der damen bare. Nei, bilen min! Forte meg veien. Sånn der. Ungen min er satt i baksetet. Jeg skulle drepe den med solsteken, men det gikk ikke. Nå får jeg kjøre på forsikringen, helvete.